Velkommen. Vi skal i denne filmen se på et lite eksempel der vi regner ut vektorproduktet, eller kryssproduktet, mellom to vektorer. Og nå skal vi bruke tall for å se hvordan det gjøres. Vi begynner med to vektorer. A-vektor, som på koordinatform ser slik ut, 1,0, 0. Det betyr at den har lengden 1 i x-retning, og ingen lengde i hverken y- eller z-retning. B-vektor, den har er på koordinatform 0,1,0, så det betyr at den kun er en ny komponent. Allerede nå så kan vi se at disse to vektorene er ikke helt tilfeldig valgt, fordi hvis vi tegner et koordinatsystem, en x-akse, en y-akse og en z-akse, så ser vi nå at a-vektoren er parallell med x-aksen, og b-vektoren er parallell med y-aksen. Hvis vi da bruker høyrehåndsregelen, så husker vi at hvis vi lar fingrene gå parallelt med den første vektoren, og så krummer vi de i retning den vektoren vi skal krysse med, så vil tommelen da peke i retning av resultatet. Så den vil da peke parallelt med z-aksen, så a-vektor krysset med b-vektor. Bruker vi høyrehåndsreglene, så ser vi at her vil resultatet være i z-retning. Ok, la oss nå gjøre selve vektorproduktet, eller kryssproduktet, ved hjelp av determinanter. Og da husker vi at vi skrev opp en sånn liten matrise med enhetsvektorene på første linje i matrisa. Og på neste linje så skriver vi da koordinatene til A-vektoren. De er jo da 1, 0, 0. Og siste linje, der får vi koordinatene til B-vektor. Når vi skulle bruke determinanter, eller regne ut determinanten av denne matrisen her, så gjorde vi det på følgende måte at vi tok tak i den første enhetsvektoren, ex, og så var det slik at vi skulle gange sammen disse to linjene under på en litt spesiell måte. Vi skulle ikke røre de tallene som var direkte under enhetsvektoren, men vi skulle gange de to som ikke er under enhetsvektoren på skrått, slik at jeg får 0 ganget med 0, minus 0 ganget med 1. Men her er jo alt 0, så vi ender opp med 0. Så vi ganger på skrått ned mot høyre, og det resultatet man får da, minus på skrått ned mot venstre. Okay. Og så måtte vi også ha annen hver gang pluss og minus på enhetsvektorene, så da får vi pluss ex, og det var minus ey. Så følger vi regelen, skrått ned mot høyre, 1 ganget med 0 er 0, minus 0 ganget med 0, det er også 0. Og så får vi da den siste, ez-vektor, og da får vi 1 ganget med 1, minus 0 ganget med 0, og det er 1. Og da ser vi at vi sitter faktisk igjen med ez-vektor, eller om vi skriver på koordinatform, så vil da dette være 0, 0, 1. Så a-vektor krysset med b-vektor, regnet ut på determinanter, er koordinatform 0, 0 og 1,
Og dette stemte jo ganske godt med det vi forutsa på forhånd her oppe. Nå valgte vi to litt spesielle vektorer, bare for å illustrere prinsippet her. Og det vil ikke bli kanskje så pene tall på de fleste andre vektorer, men fremgangsmåten, den er det viktigste her, og den er lik alltid når man tar kryssproduktet.